Hei og velkommen til MPTV sending. Nå det snart jul, folkens, og derfor har jeg tatt meg en tur hit til Østmarka. Og nå skal dere få se hva som står på dagens program. Nå begynner det å bli varmt, ja. Begynner det å bli varmt? Ja, det kan jo... Det går veldig greit, dette her. Varbas en av Norges eldste vekstbedrifter. De startet opp i 1959. Vi har vært så heldige å få vært med og se hvordan de blant annet lager rullestoler på det mekaniske verkstedet der. Varbas en attføringsbedrift i Oslo. De startet opp allerede i 1959 og en av Norges eldste i sitt slag. De også en av de største. Per i dag så det 242 som her på tiltak. Varbas har mange avdelinger. Vi fikk en grundig omvisning på det mekaniske verkstedet deres. Kan du fortelle meg litt, hva dette her for noe? Dette her faktisk deler til elektrisk rullestol. Dette her batteridekslene, som vi har laserskjart, vi har knekt. Så skal dette videre nå i sveiserobot og sveises. Så går det opp ut til lakk etterpå. Alle de delene vi ser her nå, det tilhører rullestol. Hva begynner du med når du skal bygge en rullestol? Vi begynner med så klart en tegning. Ja, ja. Så tar vi plater som vi skjærer bitene ut av. Videre så går det til en knekkemaskin som vi har her inne. Så skal det kanskje grades litt, eller lave noen biter til som skal sveises på. Så går det ut til lakkering, så tilbake igjen hit, og så videre montering før vi sender det ut. Så det veldig stort her, altså. Ja, det vel rundt 800-900 kvadrat, er det vel, så wow. Det ganske stort. Det det. Nå begynner sveiseroboten bak her, og sveiser selv. Det stilig, da. Yes. Det vi styrer den roboten med, det dette panelet her sånn. Og dette omtrent akkurat som, hva skal jeg si, et bilspill. Sånn at du har spilt Xbox. Nei, men det PlayStation er spilt, ja. Ja, det kan du se. Det nesten samme måten å styre på. Så nå kan jeg fortelle den alt hva jeg vil at den skal gjøre. Så nå sier jeg at nå skal den reise seg opp. Og skal vi gå bort mot deg. Skal jeg få den til å hilse på deg? Er du tøff? Ja, jeg er tøff, ja. Kan du tørre å holde fingeren din sånn? Skal vi se. Ser han beveger seg, og så står han helt stille. Wow, det kult, da. Dette kult. Haha, så stilig. Nå begynner det å bli varmt, ja. Begynner det å bli varmt? Ja, det kan jo... Nå kan jeg kan styre alt herfra. Nå kan jeg blåse luft inn. Kjenner du det? Jeg kjenner det. Stilig. Ja. Ja, takk for det. Det var skikkelig lærerikt å høre om den og prøve å ta på den. Nå starter den. Nå burde jeg ikke holdt fingeren inne der nå. Da. Det hadde blitt skikkelig vondt. Det hadde vært vondt. Ja, jævlig vondt. Da kan vi gå en tur inn i laseravdelingen. Ja. Lasermaskinen vår har vi der borte. Hele den saken der. Så den lager hele rullestolen? Den lager deler til rullestolen. Kult! Om du ser nå, så ligger det plater ferdig her. Det skal inn i maskinen vår, Sharis. De små bitene her blir sveisa sammen med noen andre duppedingser. Ja. Og så blir dette til en rullestol. Wow! Magic! Yes! Det den vi driver og skjærer der nå. Oi. Du ser, det er ikke varmt i hele tatt, og ingen grader og fine biter. Stilig! Her har vi også en del vi har skjært i laseren.
skal ned til en rullestol. Det blir tøff rullestol, da. Dette til rullestol. Det til rullestol, ja. Det til rullestol. Her har vi bøyd røret, sveiset på, dreid disse. Mm-hmm. Sveiset, sendt til lakering, mm-hmm. Så får vi tilbake igjen, og så skal vi putte på foringer og kulelager og sånne ting. Stilig. Først nå kan den sendes til kunden. Det kan den. Ja, nå er denne ferdig. Så alt det vi har sett blir til en sånn? Alt det vi har sett blir til en sånn. Og så blir det videre til en rullestol? Ja. Fy søren, dere driver mye moro. Vi har det veldig moro på jobb. Det som Varbat satser veldig mye på, og som vi har fått veldig mye tilbakemelding på, det er at vi har et kjempegodt arbeidsmiljø. Veldig mange som kommer hit, de har ikke lyst til å slutte igjen. Og så har vi mange flotte opplæringsarenaer, som de kan ta delkompetanse på. Eller man kan gå inn og ta et fagbrev. Alle får med seg en bra dokument på den kompetansehevingen de har hatt når de har vært her. Og det er viktig. Skal du prøve å sveise en gang? Jeg kan det. Ja, vi må prøve. Det vi skal gjøre, vi skal ta oss og sveise her, og skal vi prøve oss å sette et punkt der. Ok. Da virker den, da holder hun sånn. Som jeg holder der, pekefingeren den klemmer inn den knappen, okay. Og ser du når du klemmer inn knappen, så kommer det tråd ut. Okay. Når den tråden kommer i kontakt med metallet, så begynner den å smelte. Ok. Du ser den helt rolig. Ok. Du er reine mesterverket nesten, men du skal ikke jeg skryte da. Men du var ikke så gærent for å være drivende, synes jeg. Hvor lang tid tar det å lære seg sånt da? Å få det perfekt? Vi har fagbrev innen sveising. Ja. Og det er jo 2 år på skole, ja. Og så er det i læra etterpå. Mm. Og da går det opp til et fagbrev. Ellers så kan du ta noe som heter kompetansebevis. Ikke vet jeg om Mats fikk med seg noe sånt kompetansebevis etter den sveisejobben der. Men jeg tror jeg heller ville ansatt en sånn robot, jeg. Øvre Romerike Industrier AS ligger på Dal, like ved Eidsvoll. Der har de 5 ulike avdelinger. Og Marianne, hun tok seg en tur dit for å se på en av avdelingene. I jula bruker vi mye lys, men her er de opptatt av lys hele året. Hva gjør du nå? Da lager jeg knuta. Er det vanskelig? Det går veldig greit, dette her. Og da setter jeg på lodd etterpå. Kan du vise meg? Her. Er det vanskelig? Det er ikke så vanskelig. Jeg jobber litt med lys, og så driver jeg med å pakke skruer og vurt. Hvor lenge har du jobbet her? I 13 år. Og så liker jeg å dra på jobb om morgenen og prate med de kollegaene mine. Og de kollegaene mine er koselige og greie og snille og flinke. Hva er det morsomste? Klippe veiter og strippe lys og pakke lys. Holder vi igjen den. Du, altså, når vi har tatt dette 6-7 ganger, så klipper vi enda. Det lages 30 lys om gangen. Hva gjør du nå? Nå må jeg klippe av lobbene, for nå er lyset tjukke nok til at den klarer seg uten lobb. Fortsetter vi bare å dyppe videre, ca. 20 ganger. Så er det viktig at jeg klipper dem, så de blir like lange. Det som blir til overs av bivoksen, sammen med papir som er makulert, lages det tentbrikter. Hvorfor har du laget dere lys? Veldig mye av de andre arbeidsoppdragene vi har er for andre bedrifter, og da kan vi styre litt mer produksjon og
og legge mer sånn til rette sånn etter hvor mye andre oppdrag vi har. Så synes vi det litt moro at det noe som bare vårt produkt. Hva skal du gjøre nå? Nå skal jeg legge til lys. Da tar vi en sånn den. Sånn, så må jeg helle i. Sånn, så må jeg begynne å helle. Skal vi se om jeg husker det da. Her må være stødig. Her må være stødig, ja. Og det helt sikkert. Hvor lenge skal jeg stå? Kan stå helt til i morgen. Maren Sofie og Inge-Lise veier først de lange lysene, så de er like, før de pakkes sammen med tilisene. Hva er det viktig når de pakker? Hva er sin siste? De er forresten Øri selv som har laget design på eskene. Hva er det? Det er jakka. Sånn. Hva ser lysene? Lysene de selger vi på litt forskjellige plasser. Vi har et glassmagasin som heter Alene Glass. Og vi selger på museumsbutikken på Eidsvoll 1814, Eidsvollbygningen. Og vi selger på Hadeland Glassverk. Og så har vi noen sånne gårdsbutikker rundt som vi selger lys på. Og de kan kjøpes på nettet, bestilles på Øri her, og vi kan komme innom hit og kjøpe lys. Og siden du nå sitter i skogen, og det snart nærmer seg jul, og du enda ikke har fått kjøpt juletre, så kan vi bli med Kristoffer og lære litt mer om juletrær. Å dra med seg trær inn i stua har man gjort i mange år. Og denne tradisjonen startet i Tyskland på 1500-tallet. For mange er jakten på det perfekte juletre minst like viktig som brød, svor på ribba på julaften. Juletre var i utgangspunktet tradisjonelt sett et eviggrønt tre, og det skal symbolisere det evige liv. I begynnelsen ble juletrærne pyntet med strå, papir, kjeks og småkaker. Nå for tiden er det vanlig med en blanding av ny og gammel julepynt. Stjernen har i alle tider symbolisert stjernen som hang over Betlehem for over 2000 år siden. De fargerike og skjøre julekulene skal være jordkloden og samhold. Symbolsk sett står juletreet for gjenfødelse og påminnelse om vårens grønne tid. Flere og flere nordmenn velger nå for tiden plasttrær i stedet for julegrana. Og de er jo fine dem. Bare husk å ikke kaste i peisen 20. dag jul. God jul og godt nyttår til alle sammen! Hei ho! Ja, det var det vi hadde for i dag, folkens. Og god jul, og vi ses!